Da skal vi lage gratinerte poteter. Gratinerte poteter kan jo lages i forskjellige typer. Man kjenner jo til fløtegratinerte poteter og slike ting som det. Vi skal lage en variant av fløtegratinerte poteter, men ikke helt den samme. Det vi har gjort her nå, vi har kuttet poteter i tynne skiver og forkokt de fort i vann. Så har vi tatt fløte som vi har kokt inn sammen med bitte litt grann hvitløk til nesten en crème double, altså nesten til halvparten så mye. Og så skal vi lage porsjonspotet ut av de to tingene her. Den fløten har også smakt til med litt salt og pepper i tillegg til hvitløk. Så det som er viktig er alltid smøre en form godt med smør. Hvis du ikke smører det, så setter det seg veldig fast når vi lager sånne typer potet. Det vi gjør da, da skal dette her legges lagvis. Vi legger ikke en og en potet, men vi legger en 4-5 tynne skiver potet i bunn. Så har vi bittelite grann fløte på. Det som er viktig her, du kan nesten kalle det en potet lasagne, det her. Det blir samme fremgangsmåten, bare med litt andre typer råvarer. Så gjentar man dette her til man har en 5-6-7 lag, litt avhengig av hvor stor potetform du skal lage. Dette her kan jo også med enkelhet lages i en stor bakk og kjøles ned, kuttes opp og varmes opp igjen. Men det blir et ferskere og bedre resultat hvis man gjør det sånn som dette her. Da kan man servere det rett fra ovnen. Man trenger ikke å være redd for at han ikke går utover hele tallerken hvis man skal ha den på en tallerken, for nå serverer vi den i formen. Og i og med at vi har krydret fløteblandingen, så trenger man jo ikke å krydre mellom lagene her. Og så har man ikke smakt til fløten, så må man selvfølgelig det, men når vi har gjort det, så slipper man det. Det er sånne ting som er litt lurt å tenke på, at man slipper å gjøre én ting hvis man er litt smart i forkant og smaker til det som faktisk skal smake. Nå har vi gjort det. Det som er viktig er å alltid avslutte med fløten. Hvis ikke så blir poteten som ligger på toppen veldig sprø og ikke veldig god å spise. Så ha fløten på toppen, og så har vi ost på. Her kan man bruke hvilket som helst fast ost man vil. Vi bruker Comté. Det er en fransk ost. Men her kan man fint også bruke oster som man kjenner godt fra før, som Jarlsberg eller Norvegia eller slike ting som det. Da skal hele herligheten inn i ovnen. Denne må bakes på 170 grader i ca. 25-30 minutter. Hadde ikke potetene vært forvella eller forkokt i vann, så trengtes det kanskje en time. Men resultatet blir mye bedre når vi forkoker det i vann, og så tar det kortere tid. Da har våre gratinerte poteter stått i ovnen i ca. en halvtime på 170 grader. Da er resultatet slik som det her. En delikat og god potet med en fin stekeskorpe og fantastisk lukt.